Bjørn Steine han skal hjem til Bergen Travpark denne lørdagen og kjøre V75, og i V75-7 så har han en vertigo dominant til start som har gjort noen starter denne sommeren her. Hva sier du om de løpene? Jo, han har vel egentlig levert et par fine innsatser, synes jeg, og etter vi begynte å longere han i varmingen, så føler jeg egentlig han har stabilisert seg litt og gjort fine innsatser. Nest sist på Biri, veldig god på 22-2 når han vant over sprintdistanse den dagen. Hva sier du om akkurat det løpet? Jo, da var han veldig fin, og da gikk han uten sko rundt om for første gangen, og fungerte mye finere enn han har gjort noen ganger, egentlig. Så planen er at han skal gå likt nå til lørdag. Nå er det spor 1, det er voltestart. Hva betyr akkurat det? Ja, gjerne. Det har gått løst fint herifra flere ganger tidligere, så hvis han har dagen og i rytmen og sånn, så skal han jo være tidlig fremme der, håper jeg. 20 meter bak så jager hester som Stumnefyr, Langlandsodin og mange andre gode hester. Hvordan ser du på oppgaven da? Ja, det er klart det er tøffe hester som er godt herda, og ja, de er veldig gode hester, så jeg har jo klart stor respekt for dem, men vi står 20 meter foran, og hvis hesten min har dagen, så har han et bra nivå, han også, føler jeg. Og jeg får prøve å ta vare på det forspranget vi har. Gjør du noen endringer ellers på hesten denne gangen her? Nei, det er jo skoden av det, sånn som nest sist. Så jeg håper han skal fungere like fint nå.